Hei og velkommen til denne treningen i sittende aerobic, kondisjon og styrketrening til musikk. Den tilpasset for deg som sittende, men hele eller deler av økta kan også gjøres i stående. Jeg kommer til å stå. Vi skal holde på i cirka 50 minutter. Det blir noen pauser underveis. Før vi begynner så det viktig at du sitter eller står godt og har god plass rundt deg i rommet. Da skal vi sette i gang. Da skal vi begynne å varme opp. Rulle skuldre godt. Puste godt. Vi roterer rundt kroppen. Store bevegelser for å bli gode og varme. Og vi fortsetter med jogg. Vi har tre oppvarmingssanger før vi tar en liten drikkepause. 4, 3, 2, 1. Og vi krysser over. Hånd til motsatt skulder. Fire. Tre. To. Og siste der. Og vi slenger armene frem og bak. Så store bevegelser du får til. 4, 3, 2, 1. Bra. Vi åpner opp, brystet frem. Puste godt. Og krummer. Lener oss frem, strekker frem det vi kan. Puste godt. Kommer opp, fortsetter med jogg. Veldig bra. Fire, tre, to, en. Kryss over. Veldig fint. Fire, tre, to, en. Og vi slenger armene frem og bak. Fire. 3, 2, 1. Bra. Åpner opp, brystet frem. Puste godt. Og vi krummer. Skyter rygg. Og vi kommer opp, roterer rundt kroppen. Store bevegelser. 4, 3, 2, 1. Jogger igjen. Bra. 4, 3, 2, 1. Krysser over en siste gang. Fire, tre, to, en. Og siste refreng. Slenge godt frem og bak. Snart i mål med første sang. Fire, tre, to, og en. Ja, veldig bra. Da vi i gang. Vi fortsetter. Store svømmetak. To til. Bra. Vi går helt ut og rundt og sammer inn. To ganger til. Veldig bra. Og litt kjappere. To frem. Trekker inn bak. Samler skulderbladene. En siste. Og vi svømmer igjen. Store bevegelser. Puste godt. Siste gang. Bra. Vi går opp og frem.
En siste. Ja. Hända till sida. To på hver side. Fire. Tre. To. En. Rundt og inn igjen. To til. Siste. Og frem, frem, bak. Brystet frem. To til. Bra. Rulle skuldre litt. Puste godt. Og kommer opp. Og frem. To til. Det bra. Og sida, annen vei. Fire, tre, to, en. Og svømmer igjen. Puste godt. Litt til. Tre, to, og siste. Bra. Rundt. Inn. Siste gang her. Og en siste. Tre, fram, inn. Samle skulderbladene bak. En siste. Bra. Opp. Frem. Siste refreng nå. En siste. Og fingrene på sida. Større bevegelse vi gjør, jo mer energi bruker vi. Tre, to, en. Og svøm. Siste del. Bra. Veldig bra. En siste sang i oppvarmingen. Og vi skal strekke armen bak. Bra. Siste. Og vi går helt opp. Og ned. Gå opp så langt du kommer. To ganger til. Siste nå. Ja, veldig bra. Vi lager pil og bue. Armen frem og en bak. Bra. Fire. Tre. To. Og siste. Bra. Riste løs. Skal strekke armen bak. En. Her. Bra. Få med skulder også hvis du kan. Fire. Tre. To. Over I pil og bue igjen. Armen frem. Trekker ene bak. Veldig bra. Fire. Tre. To. En. Bra. Vi strekker ut annen hver arm. Veldig bra. Dobler tempo hvis vi kan. Raske armer. Fire, tre, to, en. Opp igjen. Og ned. Store bevegelser. Legg gjerne på pusten. To til. Og siste. Og pil og bue igjen. Frem og trekke bak. Veldig bra. Siste refreng her nå. Fire. Tre. To. En. Strekk ut motsatt arm. Bra. Skal snart roe ned. Og dobler tempo.
4, 3, 2, 1. Bra. Frist I løs. Puste godt. Veldig bra. Da skal vi roe litt ned etter tre sanger med oppvarming. Begynn med å puste godt inn. Trekke skuldra opp. Slipper ned. En gang til. Og ned. Og vi lager 8-tall med armen. Bytter arm. Veldig fint. Vi strekker oss ut I siden, så langt ut du kommer. Bra. En siste. Vi strekker opp og over, annen hver side. Bra. Så strekker vi frem og opp, annen hver arm. Så store bevegelser du kan bare. Og vi bytter vei, vi går bak og opp. To til. Siste der, bra. Roterer armen rundt kroppen. Rister litt løs. Veldig bra. Vi skal åpne opp brystet igjen. Fokusere på pusten. Og vi krummer ryggen. Trekker skulderbladene fra hverandre. Kommer rolig opp. Lager 8-tall igjen. Bytter arm. Kommer opp, ser til siden, ruller haka ned mot brystet, over mot andre siden. Strekker litt på nakken. En siste gang. Kommer opp igjen, strekker til siden igjen. Og skrått opp. Annen side. Siste gang. Veldig bra. Tilbake til pusten. Slipper ned. Puster inn, trekker opp skuldrene. Puster ut. Slipper ned. To ganger til. Og en siste. Veldig fint. Da var vi ferdig varmet opp. Jeg håper dere gode varme og klare for å øke intensiteten litt. Vi skal fortsette med to sanger med styrketrening. Der har jeg manualer som ekstra vekt. Hvis dette første gang du bruker denne treningsvideoen, så ta gjerne litt lettere manualer enn det du kanskje vant til å bruke for å se hvordan det fungerer. Hvis du ikke har manualer, så kan du fylle små vannflasker og bruke det som ekstra motstand, eventuelt håndvekter. Eller så kan du også gjøre øvelsene selvfølgelig helt uten ekstra vekt. Det styrer du litt selv. Men først, ta litt vann. Finn fram vekter hvis du har det. Og så gjør vi oss klare straks til to sanger med styrketrening. Første øvelse I styrkeøkta roing. Len frem og trekk albuen inn mot ryggen. 4, 3, 2, 1. Vi bytter arm. Opp og ned. Prøv å beholde en svag rygg for å få tak I muskulaturen I ryggen. 4, 3, 2, og siste.
kommer opp en sidehev, jobber med skulder og armer. Bra. Fire. Tre. To. En. Bra. Vi går over I tricepspress her. Jobber med bakside arm. Kan også presse bak, sånn som dette. Hvis det vanskelig med over ledde. To til. Og vi bytter arm. Åtte på hver. Halvveis. Fire. Tre. To. Og vi skal ned I roing igjen. Første øvelse her. Trekk godt opp. Bra. Fire. Tre. To. En. Bytter arm. Veldig bra. Fire. Tre. To. Og siste. Kommer opp, lener oss over mot sidene og trekker opp. Andre siden. Bruker magerygg her. Gå så langt over du kommer. Over I sidehev igjen. Skal mer av denne øvelsen mot slutten av sangen. Fire. Tre. To. Og siste her. Over I tricepspress. Siste runde her. Bra. Fire. Tre. To. En. Bytter arm. Snart I mål med første styrkesang. Og fire. Tre. Og siste her. Bra. Vi går ned. Lener oss mot siden. Trekker opp. To ganger til. Og siste. Veldig bra. Fortsetter med biceps curl. Sang nummer to. Annen hver side. Bra. Litt til. Fire. Tre. To. En. Veldig bra. Gjør oss klare til enkle skulderpress. Annenhver arm. Her. Veldig bra. Og litt til. Fire. Tre. To. En. Og vi skal bokse litt frem. Legg fra deg manualen om det blir for tungt. Fire. Tre. To. Og vi går over I doble bicepskull her. Vi går litt raskt opp og bremser ned. Må du ha et annet tempo enn meg, så gjør det. Ta ekstra pauser hvis du trenger. Fire. Tre. To. Og siste her. Og vi skal over I skulderpress igjen. Gjør oss klare. Her. Veldig bra. Og litt til. Fire. Tre. To. En. Og vi bokser litt igjen. Her. Veldig bra. Fire. Tre. To. En.
tillbaka till sidehävningen igen här. Andra sida. Sträcker upp. Två till. Sista. Och vi går över ett dubbel skulderpress, bägge armar. Sista refräng. Snart mål med manualer. Väldigt bra. Och fyra till. Tre. Och sista här. Alla sista med boxing. Håll ut, det är väldigt bra. Fyra. Tre. Två. Och sista där. Jättebra. Då var vi färdiga med styrkesangene, hvor vi ska bruka manualer om du har brukt det. Så då kan du lägga de fra dig. Ta en välförtjänt vannpause. Så ska vi fortsätta. Efter det då har vi fem sanger hvor vi bygger upp intensiteten, jobbar mycket med kondition, vill gärna känna att pulsen ökar lite grann för vi ska roa ner. Vi ska börja och beväga oss med lite dans. Riste lös efter manualerna. Och vi sträcker bak annan arm. Och öppna bröstmuskulaturen. Fyra. Tre. Två. En. Och vi lägger last två över hodet. Byter arm. En gång till. Fyra. Tre, två, en. Sträcker andra sida. Fyra, tre, två, en. Och på refrängen underarmen upp mot panna. Bra. Fyra, tre, två, en. Och du presser ned armen mot gulvet, andra sida. Väldigt bra. Hvis vi kan, dobbla tempo. Fyra, tre, två, en. Öppnar upp, sträck tillbaka igen. Fyra, tre, två, en. Vi lager lasso över hodet om vi klarer. Och en gång till. Fyra, tre, två, en. Och sträcker. Fyra, tre, två, en. Och under armen upp för refrängen. Väldigt bra. Fyra. Tre, två, en. Och vi presser ner mot gulvet. Väldigt bra. Dobbler tempo om vi kan. Fyra, tre, två, en. Lasso. Sista gång. Bra. En gång till. Och sista. Fyra, tre, två, en. Sträcker. Fyra, tre, två, en. Och sista refräng här. Bra. Tre, två, en. Bra. Presser ner mot gulvet. Snart i mål med denne sangen. Og vi dobler tempo om vi kan. Bra. Fire, tre, to, en. Og der var vi i mål med den sangen. Vi fortsetter. Store svømmetak.
4 3 2 1 Og vi svømmer bakover, crawl. Strekker godt bak. Tre, to, en. Og vi kommer frem her. Lager et sverd foran brystet. Tre, to, en. Og spisse albuer på refrenget. Bra. Fire, tre, to, en. Og hånden mot skulder. Side. Bra. Fire, tre, to. Og vi går tilbake til svømmetak. Store, gode bevegelser. Fire, tre, to. En svømmer rykker og bakover. Ja. Så store bevegelser du får til. Fire, tre, to, en. Og lager et sverd foran brystet. Kommer raskt frem. Gjør oss klare til siste refreng. Fire, tre, og spiss albuer. Ja, veldig bra. Fire, tre, to, en. Hånd til motsatt skulder. Bra. Straks ferdig. Fire, tre, to, en. Ah, veldig bra. Vi fortsetter med jogg. To, en. Strekker skrått frem. Annenhver side. Fire, tre, to, en. Annenhver side opp. Bra. Fire, tre, to, en. Og vi bokser ned, ned, opp, opp. Bra. Fire, tre, to, en. Og begge armene opp nå. Veldig bra. Fire, tre, to, en. Og vi bokser igjen. Ned, ned, opp, opp. Litt til. Fire, tre, to, en. Bra. Svinger armen frem og bak. Litt til. Fire, tre, to, en. Og rask jogg. Bra. Fire, tre, to, en. Vi roterer armen rundt kroppen. Store bevegelser. Tre, to, en. Og vi strekker skrått frem siden. Fire, tre, to, en. Begge armene opp mot taket. Bra. Vi skal snart bokse igjen. Fire, tre, to,
En, og vi bokser ned, ned, opp, opp. Bra. Fire, tre, to, en. Og slenger armene frem og bak. Bra. Fire, tre, to, en. Og rask jobb. Veldig bra. Hold litt til. Tre, to, en. Vi roterer igjen. Store bøyebevegelser. Fire, tre, to, en. Vi tar noen gode skulderruller. Fokus på pusten. En siste gang. Og rask jogg igjen. Siste del nå. Fire, tre, to og en. Ah, veldig bra. Vi rister løs. Godt jobba. Da har vi to intensive sanger igjen før vi skal roe ned mot slutten. Flyr inn. Gjerne beveger mage og rygg. Krønsjer litt til siden. Fire, tre, to og en. Bra. Vi drar inn et langt tau med en og en arm. Len litt fram om du kan. Fire, tre, to og siste. Og vi bøyer albu skrått over mot motsatt kne. Krønsjer magen når vi får til. Fire, tre, to og siste. Vi lager sirkel her ute med armene. Jobber oss litt opp og ned. Jo større sirkel du lager, desto tyngre blir det. Opp igjen. Og ned. Tre, to, en. Slenger armer. Store bevegelser frem og bak. Bra. Fire, tre, to, en. Og vi flyr igjen. Prøv å bevege mage, rygg, sideveis det du kan. Fire, tre, to og en. Vi trekker inn tau igjen. Dra albuen godt bak inn mot ryggen. Fire, tre, to, en. Albuen mot motsatt kne. Krysser over. Prøver å aktivere magen hvis du kan. Bra. Fire, tre, to, en. Lager sirkler her ute med armene. Bra. Opp og ned. En. Bra. Fire, tre, to, en. Oversteng. Bra. Så store bevegelser vi kan. Tre, to, en. Og siste del, vi flyr ut. Veldig bra. Og fire, tre, to og en. Ah, kjempefint. Da kommer siste intensive sang før vi skal roe ned. Den består av boksing og tre intensive spurter hvor du skal gi alt du har. Vi begynner med rask jogg. Klar på boksing. Fire, tre, to, en. Begynner med rett fram. Fire, tre, to, en. Vi bokser opp.
Bra. 4, 3, 2, 1. Inn fra siden. Slå på det vi har. Få med masse kraft. 3, 2, 1. Og vi lader opp til første spurt. Med maks innsats. 3, 2, 1. Og kom igjen. Bra. Hold litt til. 4, 3, 2, 1. Ja, veldig bra. Vi roer ned litt før vi skal bokse igjen. 4, 3, 2, 1. Bra. 4, 3, 2, 1. Bokser opp. 4, 3, 2, 1. Inn fra siden. 4, 3, 2, 1. Lader opp. 4, 3, 2, 1. Og spurt. Spurt 2 og 3. Og hold det til. Bra. 4, 3, 2, 1. Og vi roer litt ned. Arma går litt. 3, 2, 1. Siste runde her. 4, 3, 2, 1. Bokser opp. 4, 3, 2, 1. Inn fra siden. Siste gang her. 4, 3, 2, 1. Og vi lader. Siste gang. Lader litt lenger nå. Ta ut det siste vi har av krefter. Gjør dere klare. Puste godt. 4, 4, 3, 2, 1. Og siste spurt. Kom igjen. Kjør på. Ja, veldig bra. Vi holder ut litt lenger nå. Bra. Halvveis. Ja, supert. Siste energien. 4, 3, 2, 1. Åh. La armene slenge og gå litt. Få igjen pusten. Veldig bra jobba. Herlig. Da skal vi roe litt ned med to sanger. Fokus på rolige bevegelser, store bevegelser, pust og uttøying. Roterer armene rolig rundt kroppen. Vi lager store åttetall med en og en arm. Og fokuserer på pusten. Bytter arm. Tre, to, en. Strekker godt opp. Så langt opp vi kommer mot midten. Og ned. Ta med pusten. Pust inn. Og pust ut. To til. Og siste. Bra. Vi strekker ut til siden. Andre side. Bra. Skrått oppover hodet. Andre gang. Om det er vanskelig å få med armen, fokusere på å få strukket siden. Litt til. To siste. Bra. Vi roterer igjen. Store armer. Tre, to, en. Vi åpner opp. Fokus på pusten. Brystet frem. Krumme ryggen her. Strekker oss frem det vi kan. Kommer rolig opp. Lager åttetall igjen. Bytter arm.
Veldig fint. Vi strekker oss til siden. Bra. Tre. To. Og siste. Bra. Kommer opp. Ser til ene siden. Ruller med haka. Brystet. Over til andre siden. En siste gang. Kommer rolig opp. Strekker godt opp og over. Blir her litt. Om armen vanskelig, blir vi her. Kommer rolig opp. Andre siden. Kommer rolig opp. Åttetall en siste gang. Bytter arm. Veldig fint. Siste del, vi puster godt inn. Løfter skulderbunnen opp. Puster ut. Slipper ned. Igjen. To til. Og siste. Kjempefint. Vi skal fortsette å tøye og strekke litt. Vi skal fortsette med skulderbuen. Gjør som i sted. Løfter opp. Prøver å samle skulderbladene bak. Dra de litt ned. Og slipper rolig opp. Igjen. Ta med pusten. Pust godt inn. Samle bak. Presser ned. Og slipper opp. Litt som en sirkel. Vi gjør det en siste gang. Puster inn. Samler armen bak. Dra litt ned. Og slipper rolig opp. Skal tøye bakside arm og skulder. Legger over her. Drar armen mot motsatt side av kroppen. Fokusere på pusten og lave skuldre. Slipper rolig opp, rister litt løs og bytter arm. Slipper rolig opp. Vi skal strekke litt på ryggen. Rulle ned virvel for virvel, så langt ned vi kommer. Begynner med hodet, slipper dette frem. Og slipper oss sakte frem i stolen eller i stående. Og bli hengende her nede. La armen henge om du kan det. Puste litt godt i bunnposisjonen. Og rulle rolig opp igjen. På toppen tar vi et godt innpust. Opp med skuldra, puster ut. Slipper ned. Ruller ned en gang til. Fint hvis du kjenner at det strekker bakside rygg og kanskje også bakside lår. Ruller rolig opp. Samme her. På toppen. Puster godt inn. Puster ut. Slipper skuldrene ned. Vi skal rotere overkroppen litt. Legg armene i kors over brystet om du kan det. Puster godt inn. På utpust. Roter til ene siden. Ta med blikket hele veien.
puster inn på vei tilbake. Bruk utpustet til å rotere ut til sidene. Og gjør dette noen ganger i takt med egen pust. Vri bare så langt ut du kommer. En siste gang. Og vi kommer rolig tilbake og slipper opp. Vi skal rulle litt på hender, håndledd og fingre. Gjør det du får til, det som føles behagelig. Strekke litt på fingrene og håndleddene. Vi rister litt løs. Vi skal avslutte med nakken. Slipper hodet forsiktig over til ene siden. Kan strekke litt på motsatt arm for en ekstra strekk nedover siden. Fra denne posisjonen så kikker vi skrått ned i gulvet. Vi kikker skrått opp mot taket. Og kommer forsiktig opp. Gjør det samme til motsatt side. Kikker skrått ned i gulvet. Og skrått opp mot taket. Og kommer forsiktig opp igjen. Så skal vi helt til slutt slippe hodet forsiktig bakover. Se opp mot taket. For de som kan, så kan dere flette hendene bak nakken for en ekstra støtte. Se opp mot taket. Strekke litt på halsen og kjeven. Gape litt. Og puste godt. Og komme forsiktig ned igjen. Helt til slutt så tar vi en siste god strekk, så høyt opp vi kommer. Puste godt. Litt fra side til side. Litt rotasjon. Litt bak, om vi kan. Og kommer helt ned. Da var vi gjennom hele økta. Bra jobba. Jeg håper det har gått bra. Og så håper jeg vi ses igjen til en økt senere.